stedet er den beste løpet jeg har gått i. Har du rulleskiløper? Hørte du det? Det er veldig bra. Beste løpet Nico har gått i. Toppen i huset dør. Verdenseliten. Lillehammer, Bjørkebergestadion. Hva foregår en vanlig treningsøkt i rulleskianlegget her for deg? Nei, ja. Fullt kjør i 2 timer? Nei. Her har du litt muligheten til å gjøre litt art. Da. Det er jo en litt flat del, og så har du bakken på bak her. Så men på forsøk kan du litt av, og gikk jo 5 ganger 5 minutter, full time. Og det, ja, det er absolutt en løpe som har det meste. Du har sikkert mange forskjellige treningsteknikker. I løpet av sommerhalvåret, hvor mye foregår på rulleski? Er det halvparten av treningssida di, eller hvor mye er det? Ja, det er vel kanskje halvparten av langrennstreninga. Det å få et sånt anlegg i nærheten her, vil jo være viktig for oss også, men jeg synes det er ekstra gledelig for rekrutteringen, at vi har muligheten til å trene såpass bra mye. De som er tilskuere som ser rulleskiløpere i bygaten og på landeveien til stadighet, spesielt i nedoverbakker, vi forundrer oss svært over sikkerheten. Hva kan du si om det? Du har en hjelm på hodet, og det er sikkert for å beskytte hodet, men hva med knær og albuer og alt det andre? Nei, det blir jo noen ublige møter med asfalten, det blir jo, men det går som regel bra, og jeg tipper en del bilister vil være glad for å få ut litt av trykket som er på landeveien rundt omkring, i hvert fall. Ja, for det blir vel veldig mange flere her som pleier å gå Sigrunsets vei, for eksempel? Ja, men jeg tror ikke det blir helt kuttet for det der, egentlig. Men vi kommer til å bruke det anlegget her mye mer, og før så har vi jo måttet kjøre ganske langt, og nå ligger vi i midtbarnæret, så det blir veldig bra. Hvor fort tror du at det er mulig å gå her? Altså, nå tenker jeg topphastighet, altså. Ja, det er vel i nedoverbakker antageligvis. Ja, jeg vet ikke, man skal komme opp en 70 kanskje, 60. Jeg vet ikke. Vi får se hvis du har et renn her i dag. Vi får se, kanskje det er en radar her ute. Du skal jo delta her i Lillehammer-området. Det er jo kjent for å ha et kolossalt, fantastisk toppidrettsmiljø. Du er sammen med skiskyttere, langrennsløpere og det hele. Møter dere, har dere noe miljø sammen? Trener du med Emil, eller løper du fra han, eller møter du de løypa noen gang, eller har dere opplegg sammen? Nei, altså vi har jo litt sånn styrketrening sammen gjennom Olympiatoppen. Og ellers så møtes vi jo innimellom. Og deler noen erfaringer, kanskje, men vi driver jo såpass forskjellige idretter, hvertfall sånn som jeg og Emil og Gud. Så voldsomt mye trening sammen har vi ikke, men det blir noe. Ja, du har ikke tid til å vente på hans, så blir du ute og trener, eller så? Nei, det er bare grenser. Kommende sesong, Mikko, da skal du gjøre hva? Jeg skal bli enda bedre enn det jeg har vært for. Ta en ny steg og utvikle meg videre. Kjempemessig, det er en hel gjeng her som støtter deg, og det gjør hele distriktet og hele landet. Tusen takk for at du ble med nå, og lykke til med sesongen, Mikko Kongslien. Tusen takk.